Akkurat. Først du vet du jo lærselig organisasjonsspåret nå, så kan man arbeide ved de agile meninger hatt nå, som vi da har valgt til å ta vidt. Nå skulle mennene nå ikke leste av fyrsynskapskipet. Det er sett noen krøy til dere skulle lærselig, og vi får så innledd i hver dag kreft, hvor erbjørnene møter vi alene, og vi får en mulighet at ta seg sammen lærselig i midtelen, og gjør dere noen tanker og atlander om hvordan vi løser disse erbjørnene best. Det er greit at ta vi oss som lærselig og samskipene, så kreft noen erbjørnene for å få her hesa atlanna at etnast og verska atlanna etnast. Og tog jeg har sett fokus av lærsle og organisasjon. Som man kan si, som held, så er det tøtninga mye. Man kan eisen si at det som kommer at sæt av vinningi til okkon, tar vi det hittast, til det at vi gjør det så mye i tøtjelig, at vi arbeider i tøtjelig avbjørngon som fylgjer vi verska atlanna, tekker det hjem vi okkon, røyner det verskje, og vi får eisne sett av stålen, kan man säga, noen nedverk, samstarsnedverk, okkara middelen, som vi kunne bruka breitere vujer enn bære i verskattlandene, tog til oss som erbjørnger innan lærsle og organisasjon. Så vi gleder oss nekve at hitta til kun, og vågna sånn at vi får nekborsrur.